Figuren her er et eksempel på hvordan et samfunn kan utvikle seg dersom samfunnet baserer seg på religion som totalitær anskuelse. I et slik samfunn er menneskene oppfordret med mer eller mindre utstrakt bruk av tvang til å tro blind på de overleverte sannheter og å godta et detaljert og rigid regelverk for levd liv. Metoden for å oppnå en slik underdanighet og underkastelse er indoktrinering om de evige sannheter i ung alder, en hjernevask som får de unge evige sannhetene til å fremtre som opplagte og udiskutable. Konsekvensen av denne indoktrinering er gradvis utvikling av en totalitær livs- og verdensanskuelse som gjør enkeltmennesket til en lydig samfunnsdeltaker. Prosessen innebærer en total sammenblanding av religion og politikk, der intoleranse for avvik fra den rette lære er total. Og resultatet blir et fullstendig statisk samfunn, ribbet for kreativitet og forskertrang. Undertrykking og ensretting, der frykten er et barn av grusomheten mot dem som måtte være i opposisjon.